Hei, da skal vi tegne øving nummer fem i FluidSim. Gjør som tidligere, legg inn tekst med navn og nummer på øving. Øving nummer fem. Det vi skal tegne nå, det er jo en dobbeltvirkende sylinder styrt av en 5-2-ventil, som igjen er pneumatisk styrt av en 3-2-ventil. Vi får begynne å legge inn de komponentene vi skal ha. Vi skal i denne tegningen ha to kompressorer, ser dere, eller to tilkobling til kompressor. Vi legger det inn. Så henter vi en arbeidselement som en dobbeltvirkende sylinder. Så skal vi hente inn to ventiler. Det er som på tidligere øving, mekanisk styrte. Vi skal ha en 3-2-ventil, sånn. Nå må det åpne. Og så skal vi ha en 5-2-ventil som er styrt på med trykkluft på ene sida. Vi kan se. Vi finner den her nede på pneumatisk styrt. Det som skal være, er at det skal være en 5-2-ventil, og den skal ha fjær i ene enden. Der finner vi returfjær. Der fant vi den. Da kan vi da begynne å koble til. Da vi til trykkluft til den 5-2-ventilen. Vi hadde trykkluft til 3-2-ventilen. Og så er det fra 2 opp til minuskammer, og fra 4 opp til plusskammer. Det skal fungere sånn da ved at vi trykker inn her, da går lufta i ånda og sender et signal inn der, sånn at den ventilen her endrer stilling. Med en gang vi slipper den knappen der, da vil jo den her endre stilling igjen, og her oppe vil den også endre stilling på grunn av fjøret vi skubber tilbake til opprinnelig stilling. Vi sett på simulering og ser om det fungerer. Det fungerer. Han går i pluss retning. Når vi trykker inn pushbutton her nede, så går han i minus ved hjelp av fjørene. Da er det å screenshotte og dokumentere denne øvingen her.